Kjære deltakere, livet er en vakker såpeboble. I døden ser du hvor tom menneskets boble er. Uten at vi skal bli fullt så filosofiske her, ha det i mente. Joakim og Johanne, dere kan åpne neste ledetråd. Jeg har jo vært dritrevet med alt som handler om sånn blåse ballong og få ballong i munnen og sånt. Så jeg håper at the third time is a charm. Ja, jeg vinner. Nei, jeg er så kutt. Nei, det er så teit. Nå er det noe vi skal blåse igjen. Vi husker jo alle hvor bra jeg gjorde det i den ballongøvelsen. Tak. Så jeg får jo litt sånn angst allerede der. Kom igjen. Fokus. Vi har det vært for gøy nå, så håper jeg det er sånn såpebobler-race. Så at vi skal blåse ut en boble, og så må vi gjøre å komme lengst. Oi, så er det fint! Ja, bra. Jeg har aldri vunnet noen konkurranse i mitt liv, så det har vært så jævlig gøy om jeg vant bare fordi jeg hadde flaks. Så nå begynner jeg å tro at det kan være mulig, ja. Hei! Sprakk! Kjære deltakere, før vi setter i gang med neste konkurranse, må jeg opplyse om at nok en deltaker er rammet av akutt sykdom. Det er ikke noe alvorlig. Men Kristine Danke er ikke i stand til å fortsette. Derfor har vi invitert tilbake en deltaker dere nok så sikkert ikke har rukket å savne så veldig. Men han har savnet dere, og her kommer han. Det er veldig fint å liksom komme ut til gjengen igjen og se gleden deres. Det synes jeg var, det var godt. Det føltes godt. Så er det bare å få på neste konkurranse, ass. Da kan dere gjøre dere klare for såpebobler-race. Såpebobler er skjøre greier og blir et problem for dere i denne konkurransen. Jeg er ikke i tvil om at dere klarer å blåse såpebobler, men klarer dere å holde én av dem i livet hele veien fra start til mål? Det skal vi teste nå. Aldri har vel så mye ansvar ligget på en stakkars såpeboble. Takler den, og dere, presset. Tur er viktig, ikke blåse for hardt. Ikke gå for hardt ut i begynnelsen. Ta det lugn og ro, og det er jo jeg veldig kjent for, å være lugn og rolig når stresset kommer på. Jeg skjønner ikke! Så den her, ja, denne blir spennende, altså. Hvordan dette blir, det aner jeg ikke, men jeg stiller opp da, og gjør det jeg kan. Så da er jeg bare å kjøre på igjen, ass. Du må få starte her oppe, da. Ja, ja. Ikke her nede, ikke sant? Så du kan få den. Ja, ja. Hvis du er sånn, så går den rett ned. Mm. Jeg liker oppgaven der jeg i hvert fall har litt kontroll på hva som skjer, litt tenneren på rattet. Så jeg gleder meg til dere. Det ser kjempegøy ut. Det er altså 7 meter fra der dere står og over til målstreken. Det ser kort ut, ikke sant? Men det er lenger enn dere tror. Med litt ro og riktig teknikk så er det fullt mulig å blåse en såpeboble helt over til den andre siden. Hold godt øye med dine egne bobler og sørg for all del for å ikke komme sist. For da sprekker dine vinnersjanser i siste mann ut. Dere kan starte på mitt signal. Lykke til! Når jeg ser at jeg er en av de første som er ganske nært til streken, så det blir snakk om 30 centimeter. Og jeg tenker, ok, men da tar jeg det på neste, for det var jo ikke så vanskelig. Fucking easy. Det er tydeligvis en champ når det kommer til å blåse ja, boble. Det høres ikke så langt ut. Men med en gang man begynner å blåse de boblene, så begynner man å innse at fy fader, det er bare noen centimeter typ hver gang du blåser dem fram.
Så det er veldig mye vanskeligere enn man tror. Sorry. Pumpa går, ikke sant? Og når du skal prøve å ta en sånn stor, så skjelver jeg på hånda, ikke sant? Kommer bare sånn foss av sånne små jævler ut. Det er helt jævlig nervepirrende igjen. Faen! Dette er faktisk den første oppgaven jeg har vært rolig på før jeg begynte. Jeg visste at det kom til å bli et helvete, sånn som det er der ute nå. Altså, det var så nært mange ganger. Kan ikke den streken bare flytte seg 20 centimeter nærmere meg? Jeg prøvde alle metodene. Det var så, så ydmykende konkurranse, det her. Jeg har ikke sjans. Boblene mine, de går bare rett opp. Jeg får ikke bobla framover. Alt bare sprakk for meg, altså. Du ser liksom i øyekroppen at det begynner å tynnes ut med folk. 4-5 har jeg sprikket rett før streken, liksom. Så den har jeg fått helt over. Når jeg ser på den, så ser jeg liksom streken i bakgrunnen. Jeg bare, ja, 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 det går. Og så sprekken, og da kjenner jeg bare all lufta går ut av meg også. Samtidig, vi sprek begge to. Jeg gleder meg til det. Det ser kjempegøy ut. Jeg bare flat ut. Jeg bare har lyst til å gi opp. Jeg er veldig usikker på om det var boble eller jeg skulle overstreke, men jeg er ganske sikker på at det er boble og ikke jeg. Og min boble holder på å gå tilbake en overstreke der, så bare da spiser jeg den. Deilig! Det er jo helt fair. Det er jo ikke juks. Da er boble der han skal være, og ikke... Han er i munnen min overstreken. Det er jo skammelig godt å gå videre i denne konkurransen her. Å, herregud. Nå må jeg kanskje kjappe meg. Så jeg prøver å få en cirka medium størrelse på bobla. Prøver jeg å blåse så fort jeg kan. Blås, blås, blås. Få den over kanten. Nå klarer jeg den bobla. Fy fader. Og så bare vet jeg ikke hva som skjer. Jeg får ikke blåst den fuckings bobla noe mer. Så når jeg prøver å blåse den, så bare ser jeg etter at jeg prøver å blåse og blåse. Så bare sprekker den. Og jeg ser liksom litt det såpestykket bare lander akkurat rett bak målsekken. Ikke gjennom målsekken. Nå ryker jeg. Jeg vet jeg kommer til å ryke, liksom. Ikke miste motet, da. Kom igjen. Det er så irriterende å være igjen til sist hver jævla gang. For da pumpa går, ikke sant? Rolig. Ikke stress. Men folkens! Sånn, ja. Ta det rolig. Så ser det som Joakim som har fått den helt til linja, og så går jo i svart, ikke sant? Litt større boble over. Mitt siste liksom, forsøk var bare få over, bli ferdig. Den er over. Størst mulig. Ja! Det gikk jo det. Alt er jævlig varme til sist, og nå har jeg følt på det alt for mange ganger. Så nå håper jeg snart det kommer en konkurranse som jeg briljerer i, altså. Få tilbake soveposene. Føles ikke så veldig godt å skal stå igjen der to stykker. Men jeg tenkte, Håvard gikk ut på forrige konkurranse, så... Nei, det er ikke meningen at han skal være med videre. Jeg gjør det jeg kan, så da er det bare å kjøre på igjen, altså. Wow! Det var fort! Det er... Dette er korteste reality-inngangen noen gang. Er det noen som føler seg litt dårlig? Ingen? Vi ses! Jeg tror vi bare må anta nå at nå er det farvel. Jeg får si ha det to ganger. Det er jo noe eget. Kjære Håvard, da var vi her igjen. Du har vært lenge her i konkurransebobla sammen med oss, men nå sprakk bobla, og universet har nok bestemt seg for at ikke du skal vinne siste mann ut.
Så da endte du mest sannsynlig som nummer 14. Tusen takk for innsatsen. At det skulle ende sånn. Så nå må jeg børste av meg, gå videre, fortsette et slags liv. Og så får vi se hvem som vinner. Liker du siste mål ut? Hvis du ikke vil gå glipp av noen klipp i fremtiden, så kan du abonnere på vår kanal ved å trykke her. Vi ses!